Buksen på deg. Er det koffer da? Ja, takk for noe. Kjøp. Du vil ikke ha? Nei, ikke ha. Hæ? Nei, ikke ha. Hvorfor det? Jeg kjøper på firmaet, sant? Derfor. Jeg trenger ikke kaste vekk penger på dette her. Fordi du sa at sånn, du vil ha en ny telefon. Jo, men jeg har ikke sagt at du skal kjøpe en ny telefon. Det her er bare bortkastet egentlig. Masse penger for jeg kunne bruke på firma, sant? Har du ikke noen regning eller noen ting, har du det? Kvittering. Få gjeng penger for momsen og alt sånt også. Sant? Se på den kvitteringen der. Her har du en 500, 200. 56 GB til deg. Ja, 17.990. Så det betyr du betaler tilbake til meg? Hæ? Det kan jeg nok etter. Det koster 17.990. Ja, det andre den koster 22.000. Ja. 22? Ja. Det er bare 20, så va. Vær så god. Jeg får den billigste, så va. For det, du vil ikke sånn... Nei, gigabyte, så jeg mente. Det er Pro Max også. Men gigabyte, du har litt lavere gigabyte. Jeg gjør sånne tulle ting, men jeg vil ikke gjøre sånne ting så... Nei, jeg sa du må ikke tulle til meg, som du sa til meg en dag. Nei, jeg sa ikke til deg at du skulle gå og kjøpe en telefon til meg. Ja. Det sa jeg ikke. Men du sa på denne tulling, jeg vil ha en ny telefon, du sa. Jeg skal kjøpe en ny telefon på firma, sant? Og kjøpe en ny PC på firma, og alt sånne ting. Kan ikke du tenke på en gang? Hva skal jeg gjøre tilbake enn det? Kanskje. Men du kan kjøpe på firma den kvitteringen da? Ja, men jeg er ikke sikkert jeg vil ha en sånn telefon. Hva du vil ha da? Sånn telefon. 500 GB? Ja. Vi får se. Den... Men jeg mente at sånn, du vil ikke sånn bilder og sånn? Hva bilder? For det, de pleier å sånn bilder med den sånn, det er bare sånn gigabytes og forskjell på den. Ja. Så du vil ha denne, den? Det var sånn jeg var tenkt å kjøpe, ja. Åja. Men du kan bytte sikkert da. Det er ikke åpen annen. Nei, jeg er ikke åpen noe. Det er ikke åpen. Du må ikke gjøre sånne vilde ting. Du er vilde. Jo, for du sa til meg at du vil ha telefon. Nei, jeg sa ikke til deg at du skal gå og kjøpe en ny telefon. Husker du den som du har snakket sammen? Nei, jeg har ikke husket den. Kan du snakke med den? Du finner en løsning på den, hva? Det er liksom å sette fyr på pengene, du. Ja, det var mest fordi at du hadde en telefon, tror jeg. Det var derfor. Ja, vi måtte kjøpe to i tilfelle, så du kunne få en ny, sant? Det er knikk på din kone. Hæ? Det er knikk på din kone. Mm. Jeg vet hva det er.
men du vet det er lenge siden jeg vil ha telefoner. Ja, men du har jo så mange telefoner. Ja. Men du vil ha den da? Kommer den. Den? Hva er den for noe? Den 512 GB. Vi får se. Og da vi var på Apple i dag, Apple huset ingenting Pro Max. Det var på Telenor. Jeg vet ikke hvis det de har på Telenor på det. Pro Max 500. Det er Pro Max Vega 2. Hva er det størrelsen på den? Det samme i størrelse. Det er det største du kan få. Nei, bare gigabyte. Så kanskje det er en gigabyte sånn. Nei, men tenk ikke på gigabyte. Tenk på størrelse på skjermen. Ja, det er. Det, begge to. Så akkurat samme. Sånn. Hva farger jeg på? Du har blå. Og du da? Titan. Du er så svart på det. Ingen valg. Okay. Jeg vil ikke ha blå. Jeg vil ha titan. Det er titan. Titan blå. Se det. Titan. Ja, jeg vet ikke hva det er. Det er titan blå. Ser det opp, ligger oppi der. Apple. Strømadapter. Selger separat, sånn. Ja, vi har allerede sånn. Det står ingenting her om at det er titan. Der står det, blue titan. Sånn. Er du på nei da? Du ser fornøyd. Det er fort det du vil ha, sant? Det jeg tenker i dag. Jeg tror du vet det allerede. Jeg prøver å snakke med en mann i dag så. Du, hva er telefonnummer på denne, sånn eier på denne andre? Det er min mann. Du må ikke sånn sende melding. Kanskje hvis du ligger åt nummer henne, så hun vet det. Det er hemmelig. Å ja, ok. Men det er jo litt vanskelig på meg da, sa han til meg. Du får ikke bytte nummer på kvarteringen, sånn. Ja, for det er ikke lov å... Og Ann. Nå er det på rett måte. Kan bare finne inn av det. Ja, men... Hva er ikke lov? Ikke lov å kjøpe på en person. To stykk? På to stykk. Hun sa. Så hun sparer telefonnummer til meg. Og så, ja. I dag endelig jeg sa hva. Klær på det du er happy. Jeg er happy, jeg driter den oppi, jeg kunne kjøpt den selv, det var det som var meningen, sant? Du ødelagt planen min nå, sant? Min plan er ødelagt. Du lagt planen din? Ødelagt hele min plan å kjøpe på firma og alt sånt. Denne firma, tilbake penger til meg. Du må ikke bli villig nikkassen, altså, fordi du har så lyst på telefonen. Nei, altså, for det, du aldri sparer meg på ting og tang, sånn. Husker du den som vi snakket sammen? Spør jeg om hva? Jeg skal spørre om hva. Hver gang jeg spør deg, hva vil du ha til gava? Så han, nei, jeg har alt. Jeg har alt. Jeg har det. Men nå du tuller meg, at sånn, jeg vil ha en telefon. Så jeg må kjøpe meg en gang, for det vil jeg sånn, unnskylde min, at sånn jeg vil ha også. Det er derfor du har kjøpt. Jeg vet hva du er. Sånn, hva er det med deg? Nå kjenner du meg godt. Ja, han er litt avfunket med meg. Jeg vet på din smil i dag på bilen, jeg vet den, hva er det som betyr at du vet alt, både du sjekker banken min. Du kan blande de kvitteringene, sant? Så jeg har 21 000 her, og så er det ditt nummer som står der, kunde. Men vi kan gå på... Her, titan. Jeg har titan også. Jeg tror du ønsker å se på titan og sånn. Black titan. Åja. 512. Hva er det til titan sånn? Materialer. Åja.
Thank you so much for shopping. Thank you. Thank you for watching, guys. Thank you. Du blir fornøyd av hva de kona der er fornøyd. Love you, love you. Merci. Thank you for watching, guys. Kom. Thank you for watching. Thank you. For watching.